Tusen takk. Hører dere meg? Dere er mange. Det er stort. Jeg hadde æren av å skulle holde en liten tale ved bekransningen av motstandskjemperne Rolf Wiklund og Hansteens grav på vår Frelsers gravlund i Oslo på 17. mai. Og jeg kom dit i forventningen om at der var det kanskje 70-80 bunadskledde, litt eldre mennesker. Det var tusenvis! Jeg ble helt, oi, dette var jeg ikke klar over. Og det var så flott. Det var altså den 17. mai morgenen vi hadde med fantastisk vær i gravlunden. Og tusenvis av mennesker som fulgte bekransningen fra Henrik Ibsen og Henrik Wergeland og så videre. Og så var det altså denne bekransningen som jeg da sto overfor denne store mengden. Og da kjente jeg et behov for like før jeg gikk på så var det et kor som sang «Ja, vi elsker». Og det var så flott den morgenen at når koret sang «Ja, vi elsker», så kvittret fuglene så høyt at de nesten var like høye stemmer som koret. Og jeg sa etterpå at dette er en morgen hvor selv fuglene synger «Ja, vi elsker», og de synger flerstemt. Og jeg tenkte etterpå at jeg skulle hatt mot til å be alle disse tusen menneskene om å tie stille litt, så vi alle felles kunne hørt den fuglesangen, for den var helt spesiell. Jeg er sikker på at vi hadde hørt det, og vi hadde kjent på noe som er viktig for meg, det jeg skal si her nå, et fellesskap ved å stå stille. Hvor mye er klokka nå? 10 på? Vi spør på norsk, hvor mye er klokka? Hvis vi hadde spurt på engelsk, så hadde jeg sagt, what time is it? Og det hadde åpnet opp for en annen måte å tenke litt om tid. Det finnes to greske ord for tid. Det ene er kronos. Det er klokka som går, som tikker og går, timer, sekunder. Helt like enheter, målt. Irreversibel. Kan ikke snus. Går fremover. Upersonlig. Helt like enheter. Det er et annet ord for tid som heter kairos. Og det er den tiden som er inne. Den tiden som er moden, den tiden du ikke kan beregne på forhånd, men som er der, og som du må gripe. Som følger høsten. Når eplet er modent, så må det høstes. Jeg er veldig glad for å være på Arendal-konferansen. Jeg har hørt mye om dette forumet. Hørt mye om entusiasmen, engasjementet, viljen til å tolke tiden. Kjenne etter hva slags tid det er. Og hva tiden nå er modent for, innenfor kommunal sektor, innenfor fellesskapet. For det vil jeg komme tilbake til. Kommune betyr kommunio, betyr fellesskap. Og det er helt avgjørende for vår fremtid at vi oppfatter kommunen som et fellesskap som vi er sammen om å bygge, frivillige og kommunale. Den tiden som nå er inne har dere satt en overskrift over som er uro for fremtiden. Også ganske raskt, og det betegner vel kanskje optimismen i denne salen, kilde til nyskapning. Og vi har hørt en god del snakk om uro. Men hva er sammenhengen, kan vi gå så fort fra uro til kilde? Er ikke uro egentlig noe som virkelig bekymrer oss? Vi har hørt om det å reise seg opp i båten og rugge den, og at det kan være konstruktivt og positivt. Men hva hvis det ikke er noen som med vilje står opp og rugger båten, men det er bølgene, det er horisonten som lukker seg, mørk, det er usikkerheten på om denne båten faktisk bærer? Har vi den type uro? Uroen for fremtiden, ja, kanskje er det om kommunen vil være i stand til i samspill med andre partnere å løse de oppgavene som er der fremme, og det er en relevant uro. Men kanskje skal vi kjenne litt etter om det er en uro som virkelig sitter i magen, som så veldig mange av våre medmennesker i akkurat der hvor vi bor, i nabolaget, i kommunen,
känner en oro för inte hur det går det nå egentligen med de kommunala systemen I Norge, men hur ska det gå med mig? Hur blir det med mig? Hur går det med brodern min? Vad sker med mor när hon kommer på det hemmet eller kommer hon på det hemmet? Den oron det värt att känna efter på. Thomas Aquinas, en klok man, han sa att frykt är en dyd. Litt merkelig, tenkte jeg. Frykt, kan det da være godt for noe? En dyd noe som godt? Ja, og der Thomas Aquinas Aristoteles mann som med den gyllene middelvei. Ja, når den rett rettet, altså rett adressert og rett dimensjonert. Da frykt en dyd. For da hjelper den oss å leve et godt liv I fellesskap. Og det gode liv, det jo selve det aristoteliske målet, som vi har hørt mye snakk om her. Det gode liv som et liv som leves I fellesskap. Ingen av oss lever et godt liv alene. Helt alene. Uro, det var det jeg ville fram til. Uro, hvis det skal være godt. Uro kan også være en dyd, sånn som titeln på denne konferansen setter uro kilde til nyskaping. Ja, hvis uroen rett rettet og rett dimensjonert. Det blir ikke noe bra av å være urolig for ting det ikke noe vits I å gå og bekymre seg for. Og det heller ikke noe poeng. Man får ikke gjort mye hvis man rett og slett for urolig. Og det skal vi også holde fast. Mange mennesker lever med en uro som så stor at horisontene lukker seg for dem. Så blir det frykt I stedet, kanskje. Eller det blir resignasjon, eller flukt I rus. Eller blir resignasjon, ingenting, ingen fart, ingen mening. Eller det kan bli frykt også. Og da kommer gjerne de litt desperate og litt kraftfulle, litt forsterke grepene. Det kan jo være politikkens skumle feil. Dimensionering av frykten eller av uroen. At man da begynner å stramme grepet eller gjøre noe forhastet. Jeg ser noen tegn til uro. Jeg har fått utfordringen et helere og rausere fellesskap med rom for alle. En herlig visjon. Den tror jeg helt sikkert vi deler, alle som I denne salen nå. Men jeg har en uro. Og det min grunnleggende uro. For at vi går I retning av et samfunn som ikke helere, men mer fragmentert, mer oppsplittet, mer klassedelt, mer etnisk delt, mer pengestyrt. Et fellesskap som mindre raust, som kjipere, mer gnient, mer merittorientert, fortjenestorientert, mer medlemskapsbasert. Du ikke medlem, sorry. Kanskje mer forbindelsesorientert på den gale måten, bare du har de rette kontaktene. Jeg ser noen tegn på at vi går I den retningen, og jeg må si det først. Tiggeforbudet, nasjonalt tiggeforbud. Å bruke loven, det det sterkeste redskapet vi har I et samfunn. Tigging åpenbart et problem, et stort problem for den som må tigge. For da har mange utveier låst seg og lukket seg. Men det et bittelite problem for dette samfunnet. Det et bittelite problem for lokalsamfunn og for bydeler og kommuner rundt omkring. Det betyr ikke at det ikke ubehag der, at det ikke utfordringer der. Det betyr ikke at tigging en løsning for noen. Men når loven brukes, innrettet mot de svakeste I samfunnet, og bare de svakeste I samfunnet, for man jo meget nøye med å presisere at dette skal jo ikke ramme oss I frivilligheten, for eksempel.
som avhengig av en frivillig gave. Avhengig av den transaksjonen eller den kommunikasjonen mellom oss som medborgere og medmennesker I samfunnet og si jeg trenger til en oppgave. Og det skal selvfølgelig heller ikke ramme Fremskrittspartiet eller Høyre eller Arbeiderpartiet eller de partiene som på sine nettsider tigger om penger eller ber om penger til sin. Nei, det skal ramme de svakeste og bare de svakeste. Da blir jeg urolig. Hva slags samfunn det som velger å gjøre det? Og vi I Frivillighet Norge har sagt at ja, la det nå I hvert fall ikke bli slik at man skal ha en registrering av For da må man nemlig registrere at man har en verdig grunn til å tigge, da, ikke sant? Vi som I frivillige organisasjoner, det øker byråkratiseringen. Men verre enn det at det et fundamentalt anslag mot grunnleggende rettigheter I samfunnet, mot ytringsfrihet og mot den kommunikasjonen mellom medborgere og medmennesker som vi trenger at åpen, særlig overfor grupper som horisontene har lukket seg for. Jeg hører at det om to dager skal være en avstemning her I Arendal om dette, og at det få stemmer om å gjøre. Jeg håper at Arendal viser vei og avviser dette. En uro knyttet til hva jeg hører fra kolleger som arbeider med, og det et helt annet felt på mange måter, men også beslektet, med menn, unge menn, litt eldre menn I innvandrerbefolkningen, som har mistet mål og mening med sine liv. Som ikke har noe å gå til. Ikke har noe å være til for. Ikke har den anerkjennelse som vi trenger. Og det kanskje ikke med vilje, men systemene lukker seg på den måten rundt dem, at det som en gang var det som var innholdet I deres liv, målsetningen, retningen, har de mistet I den nye konteksten. De ikke lenger breadwinners, for de får ikke jobb. Ofte av systemiske årsaker så kan ingenting dokumenteres av det de kan. Og systemet trenger dokumentasjon. Snakket med en kollega som jobber med å hjelpe særlig menn å skrive CV for å søke om jobb. Men de har ingenting å skrive, sier de. Og så begynner man å finne fram at ja, det jo noe der. Du har jo erfaring, du har jo kompetanse. Ja, men det kan ikke bekreftes. For Somalia eller andre land som ikke fungerende stater kan ikke bekrefte dette. Et system som lukker seg, ikke gir anerkjennelse, så blir det. Og det til og med slik at for kvinnene I disse miljøene så ser man en økende tendens til å tenke at mannen en byrde, en bør. Og vi ser parforhold og familier bryte opp av den grunn. Grunn til uro. Tredje grunn til uro, syriske flyktninger. Tusen skal vi ta imot. Og det begrunnes med at det egentlig ganske mange målt I forhold til antall mennesker vi her I landet. Men sett I forhold til Libanon, sett I forhold til naboland, sett I forhold til hva andre land tar imot, det et rausere og helere fellesskap? En annen uro som jeg kjenner på går mer til frivillig sektor og frivilligheten, fordi Som styreleder I Frivillighet Norge så kjenner jeg jo en stor glede over alle godordene som vi møtes med. Alle festtalene om frivillighet som vi ofte gjentar selv og holder og står I. Og jeg veldig glad for en regjeringsplattform nå som nevner frivillighet som en positiv verdi 34 ganger. Men jeg urolig for at frivillighet ses på som kapasitet mer enn kvalitet, og at man ikke tydelig nok ser hva som det særegne ved frivilligheten, fordi frivilligheten, ideell sektor, helt avhengig av at det blir forstått og mottatt på offentlig side, på politisk side, hva som særpreget til frivillig sektor. Jeg la merke til Erna Solberg her, som vi så I morges, Språkbruken utydelig, blir usikker. Hun begynte med å si, ja, så la meg til slutt si noe om frivillighet. Og så sa han at det noen som har jobbet I kommunene som leter etter andre løsninger, og som går ut, ja, la meg kalle det til ikke offentlig
virksomhet. Alle gode krefter skal med. Det som bekymrer meg der, at man ikke skjelner godt mellom det som ideell sektor og det som kommersiell sektor. I frivilligheten vi avhengig av for å være med og bygge dette rausere, helere fellesskapet fremover, at vi ser klart at det tre, ikke to, aktører i velferdsskapingen, samskapingen. Det offentlig sektor, det ideell sektor, det kommersiell sektor. Det plass til alle tre må bidra, men det særlig viktig for å kunne gjøre uroen til kilde til nyskaping, så det for meg spesielt viktig at offentlig sektor, kommunal sektor og frivillig sektor finner sammen på stadig nye måter. Grunnleggende for å gå fra uro til kilde til nyskaping for meg i alle disse eksemplene jeg har nevnt, noe som ble nevnt i morges også fra Helen Bevan, var det den het? Ja. Relasjon. Vi i relasjon. Vi blir til i relasjon. For lenge har vi vært i en forståelse av at vi individer, og det kan være noe med det vi snakker om nå også, at borgerens behov skal stå i sentrum. Veldig bra. Men ingen av oss lever et godt liv alene. Da vi tilbake i Kronos i tiden som like enheter stilt opp ved siden av hverandre i maskineriet, i klokkegangen. Individene alene skaper ikke gode liv. Men relasjonen blir vi til i. Dette egentlig innenfor filosofien også en hel ontologi. Vi ikke isolerte atomer. Vi kun til i relasjonen. Og relasjonen må ha to komponenter. Anerkjennelse det første. Tyske filosofer kan si ting på veldig vanskelige måter. De kan si kloke ting, men det kan bli utrolig vanskelig å skjønne hva de mener. Men Axel Honneth har skrevet mye om anerkjennelse. Han sier det ganske enkelt. Et menneske trenger anerkjennelse for å være menneske. Og så utdyper han dette på minst tre nivåer. Det kroppslige, helt nære, intime. Fra barnsben av til graven. Helt avgjørende for at vi kan ha selvanerkjennelse, selvrespekt, for at vi kan få trygghet. Andre nivået anerkjennelse av oss som rettssubjekter. At vi blir anerkjent som noen som har rett i dette samfunnet, i dette fellesskapet. Og tredje nivået at vi blir ikke bare tålt, at vi så greie her ved at selv du får være sammen med oss, men at du blir anerkjent for hva du bidrar med. At du kan. At det felles, rausere, helere samfunnet vi skaper, det trenger deg og ditt bidrag. Hva om vi ser og klarer i fellesskap å fylle politikken, arbeidet med anerkjennelse på alle disse nivåene? Helse- og sosialomsorgen, helt avgjørende at anerkjennelsen fyller de relasjonene som mellom hjelper, sykepleier, sosialarbeider, NAV, veileder og den som kommer med sin sårbarhet, med sitt behov, men også med sin styrke, med sin kompetanse, med sin vilje. Hva om vi så på utfordringen i forhold til tiggere og fattigere og tilreisende ut fra perspektivet anerkjennelse? Hvordan kan vi anerkjenne hvilken kraft de har hatt, tross alt, til å komme seg ut, de av dere som har vært i Romania, i romlandsbyer på landsbygda? Jeg har vært der, jeg har sett en fattigdom der, som jeg ellers bare har sett i Honduras og på Haiti og India, som de fattigste stedene jeg har vært. Mitt i Europa. Og det riktig at de fattigste klarer ikke å komme seg hit engang. Men jeg blir
illsint når jeg hører at det blir brukt som argument mot dem. Ja, men du skjønner, de ikke de fattigste, så du må ikke gi til dem. Det noen fattigere der borte. Anerkjennelse. Hvordan kan vi gi den relasjonen, fylle den med det? Hva det de trenger, disse mennene som går der og mister sin mening? De trenger at noen anerkjenner hva de kan bidra med. Og at systemene innretter seg på, går noen omveier, eller hopper over noen trinn, eller gjør et eller annet slik at deres faktiske kompetanse kan anerkjennes. Slik at de kan kjenne at det bruk for akkurat dem. Og det handler jo også, samspillet mellom kommunal sektor og frivillig sektor som vi så avhengig av, handler også om å fylle dette med gjensidig anerkjennelse. Jeg har ofte sagt som leder av Kirkens Bymisjon, at vi skal være klar over at vi en del av et skript av og til i mediene som snakker kommunen ned og frivilligheten opp. Det skal ikke vi være med på. Det ofte en litt for lett mediefremsel. Å, se på de frivillige så flott de arbeider. Og se på kommunen så gammeldags de og så tungvente de så byråkratiske de Og vi kan ha en tendens på frivillig side og tenke at vi verdibasert og vi fleksible. Så sier jeg at det noe som verdibasert i dette samfunnet, så det vel velferdskommunene. Velferdssamfunnet, bygd opp gjennom generasjoner, sitter med ansvaret. Jeg kjenner så mange som arbeider med hjertet utenpå drakta. Også i et kommunalt system, hvor de ofte ikke får den rosen og hyllesten og begeistringen som frivillige får til del, men som gjør den innsatsen. Det skal vi fra frivillig sektor anerkjenne. Fordi kommunen fellesskap, og vi nekter å gjøre kommunen til et konsern som ikke har engasjert medarbeidere og medspillere. Vi må gå fra vedtak til vennskap, fra transaksjon til relasjon i forståelsen også av det kommunale. Og så ønsker vi oss fra frivillig side at dere som kommune, dere som nå vi både frivillige og kommune, og vi var der inne ansatte både kommunalt og frivillig, og de som ansatt frivillig, i frivillighet ofte inne i kommunen og omvendt, så her vi mixed. Men anerkjennelse fra kommunesiden på alt det som finnes, synliggjøre frivilligheten, synliggjøre hva som skjer, bruke den kompetansen og det engasjementet som der, etterspørre det, glede seg over det, og la det blomstre fritt, men ikke sånn at du ikke trenger. Av og til så opplever jeg en litt sånn forlegenhet fra kommunalt hold, at ja, men de skal jo bare holde på med sitt og være frie. Nei, men spør etter hva vi kan gjøre sammen. Dette rauser og helere fellesskapet som vi må bygge sammen. Anerkjennelse helt nødvendig for å bygge et rauser og helere fellesskap. Andre punktet. Lyst. Lysten driver verket. Det gode livet fylt av lyst. Begjæret har fått en dårlig fortelling i vår kultur, og jeg som prest vel en delaktig i og har lagt bånd på det som burde være. Det helt opplagt at begjæret, livsappetitten, lysten til fellesskapet med den andre, helt avgjørende for å bygge et rausere og helere fellesskap. Helt avgjørende for å bygge god liv. Hvordan kan vi gi livsmot? Hvordan kan vi gi livsappetitt? Jo, vi må spørre etter, sånn som de sier fra Danmark og andre steder, hvor det, og dere helt sikkert arbeider med nye måter å legge til rette velferden på, men ikke spørre etter vedtak og forvaltning av ressurser og styringer først og fremst, men spørre etter, ja, hva trenger du? Hva viktig for deg? Hva viktig for det gode livet ditt? Da må vi også spørre, hvem viktig for deg? Og da må vi spørre, hva gir deg lyst? Hva har du lyst til? Og for mange skal vi akseptere og ha tålmodighet og være med på at ja, det kan være langt inn til den lysten. For uroen, frykten for morgendagen har ført til resignasjonen. Og selvbeskrivelsen har vært så full av mangel på anerkjennelse
at man har satt seg I systemet på en sånn måte at det nesten ikke mulig å kjenne noe lyst igjen der. Men å heie fram lysten og spørre etter, hva vil du? Hva kan du? Hvor kan du være med? Vi trenger deg. Sånn bygger vi et vi. Og da ikke bare fortelle vår egen historie, gjerne fortelle vår egen historie, men være med å bygge den andres historie. Og få den andres historie ikke til å være den tragedien som vi ofte tvinger mennesker på bånd av samfunnet eller I vanskelige situasjoner til å fortelle om seg selv. Fortellinger om det begynte kanskje bra og gikk bedre, og så gikk det veldig dårlig. Det en tragedie. Vi må hjelpe dem å finne måter å fortelle sitt liv på som gir en komedie. Et smil, en bue som går andre veien, som sier, ja, det begynte bra, så gikk det dårlig med meg en stund, men nå går det bra. Oppreisningshistorier. Hjelpe hverandre til å finne fram lysten. Der tror jeg vi I frivillig sektor har noe unikt å bidra med. Fordi det nettopp det som essensen I frivillighet, det en lyst. Det kan være lyst til å spille sjakk, lyst til å spille fotball. Det trenger ikke å være en lyst som går på å hjelpe den andre. Det ikke det at frivilligheten I seg selv nødvendigvis så veldig altruistisk. Men overalt så har det frivillige innsatsen allikevel den funksjon som vi vet Robert Putnam og andre har beskrevet forskningsmessig, en funksjon til at det skaper tillit, det skaper et bedre fellesskap. Og så det faktisk mange som har lyst til å gjøre den andre godt, bidra til å være besøksvenn, bidra til å løfte fram grupper eller mennesker som ikke selv lenger makter nesten å løfte sin sak fram. Den lysten skal vi hegne om og heie på, og den tror jeg vi kan dyrke fram I frivilligheten og I samspillet mellom det offentlige og det frivillige. Slik skal vi bygge et helere og rausere fellesskap. Takk for oppmerksomheten.